President, statsråden sier vi har allerede kommet til enighet om dette. Det synes jeg er interessant, for at den enigheten kom vel strengt tatt regjeringen og SV frem til etter at dette representantforslaget ble lagt frem fra opposisjonen. Men jeg skjønner spillet mellom posisjon og opposisjon, men jeg synes kanskje statsråden skal være litt mer redelig når det kommer til det. Og så må jeg innrømme at dialogen med regjeringen i denne saken her synes jeg har vært utfordrende. Jeg er veldig glad for resultatet, jeg er veldig glad vi er enige i dag, og det er det viktigste. Men når det er sagt, så har for eksempel jeg som representant stilt et skriftlig spørsmål til statsråden om budsjettrelevans. Det fikk jeg ikke svar på. Under en uke senere så stiller en representant for opposisjonen samme spørsmål. Han får svar. Hva er grunnen til at statsråden holdt den informasjonen tilbake fra Stortinget? Statsråd Vestre. Jeg og departementet holder ingen informasjon borte fra Stortinget. Vi fikk en rekke spørsmål om ESA-bevilgningene, hvilke konsekvenser det ville ha for norsk industri. Det er krevende spørsmål å svare på. Noen av spørsmålene er det sågar kanskje ikke mulig å svare på med det presisjonsnivået som Stortinget ønsker. Men vi har svart ut de spørsmålene som har kommet fra Stortinget, og hvis det skulle være flere spørsmål Stortinget har i sakens anledning, så vil vi selvfølgelig også svare ut dem. Ja, president, det er jo ikke helt riktig, fordi det spørsmålet jeg stilte fikk jeg ikke svar på. Jeg fikk en klipp og lim fra Hurdalsplattformen. Det var det svaret jeg fikk. Og jeg skjønner det at det kanskje er et interessant svar for statsråden, men det var litt sånn, det var ikke helt det jeg spurte om, for å si det sånn. Og da synes jeg det er veldig rart at en representant fra et regjeringsparti får akkurat det svaret jeg spurte om bare en uke senere. Er det noen ny informasjon som har kommet inn i bildet? Gjorde dere ikke denne vurderingen før dere la frem budsjettforslaget? Jeg regner jo med at dere har hatt en runde på dette i regjeringen før dere faktisk foreslår sånne voldsomme kutt. Så jeg spør igjen, hva er grunnen til at Stortinget ikke fikk den informasjonen når opposisjonen spurte, kun når posisjonen spurte? Statsråd Vestre. Ja, nå har vel representanten selv poengtert 2 ganger at det er en uke mellom disse spørsmålene ble stilt. Og som jeg understreket i det første svaret, så fikk vi en rekke spørsmål som det tar litt tid å forberede svar på, også fordi det bes om informasjon som innebærer at vi involverer romsenteret, at vi involverer industrien, at vi har dialog med ESA om det er behov for det. Og når da en representant stiller spørsmål med en ukes senere intervall, så vil det jo være mer informasjon kanskje å dele. Men jeg understreker, og jeg har veldig stor respekt for Stortinget, så dersom representanten eller andre representanter har flere spørsmål i sakens anledning, så svarer selvfølgelig jeg på uansett hva det måtte være. Westgaard-Halle. Takk for det, president. Det er jo litt interessant, fordi regjeringen har jo jobbet med dette statsbudsjettet i et år. Det er ikke så lenge siden vi andre satt i regjering, så vi vet jo hvordan prosessen fungerer. Og jeg synes jo det er litt skremmende å høre hvis det er sånn at statsråden faktisk ikke hadde oversikt over budsjettkonsekvensene av dette kuttet før han la frem statsbudsjettet, for det ble jo lagt frem i starten av oktober. Nå er vi jo langt ute i november, og spørsmålet jeg stilte var jo også i starten av november, så jeg synes jo det er litt rart. Så det jeg lurer på da er, hva er det som skjedde den uka som gjør at dette svaret ble annerledes enn da dere faktisk utformet statsbudsjettet? Statsråd Vestre. Ja, regjeringen legger jo selvfølgelig fram et statsbudsjett vi kan stå inne for, hvor de ulike delene av det statsbudsjettet er vurdert. Vi foreslo en lavere bevilgning til ESAs romprogrammer i neste periode. Det henger også sammen med at vi reduserer oljepengebruken med 18 milliarder kroner. Da Høyre hadde næringsministeren, så foreslo de enda større nedtrekk til ESA. I det budsjettet økte dere oljepengebruken med over det vi reduserer det med. Og da regner jeg også med at dette ble vurdert, de ulike sidene av dette. Likevel valgte altså et annet flertall i Stortinget å endre bevilgningene. Nå er det et bredt flertall i Stortinget, forhåpentligvis hele salen, som er enige om at disse bevilgningene skal videreføres. Det er et viktig signal til romindustrien. Jeg takket sågar hele Stortinget for at det er utvist stor tverrpolitisk enighet. Dersom representanten føler at representanten ikke har fått svar på enkelte spørsmål, så er det bare å stille spørsmålene, og så skal selvfølgelig Næringsdepartementet svare ut i tur og orden, sånn som vi alltid gjør.